den nye sangen vår som heter Fittikatta-sangen. Oh boy. Ok. Men der er det jo du som er lead singer. Så det som er viktig er at når jeg gjør sånn på deg, så synger du... Fittikatta. Yeah. Men med litt mer sånn passion, litt sånn... Fittikatta! Sånn som du gjør. Okay. Ok? Ok. Da begynner bandet. Bandet begynner å spille. Når vi peker på deg, så roper du Fittikatta, ok? Ok. Så kan vi bare... Ok, kom igjen! Fittikatta! Ok! Fittikatta! Du kjenner han kanskje som verdens beste løper, men vi kjenner han for... Fittikatta! Han er så frekk å løpe, men han er litt lat, så vi kaller han bare for... Fittikatta! Og hvis han er litt leise, så roper han til alle sammen, jeg er så lei meg, og... Fittikatta! Og nå skal hele alle sammen synge med, og vi synger på... Fittikatta! Kom igjen, alle sammen! Hæ? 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 Alle sammen! Fittikatta! Fittikatta! Oh boy! Ah, fantastisk! Det var bra! Oh boy! Let me take you to the movie, shawty. I'm sure later on you will be my baby. Let's sit down and just be by my side. I got the